Ok, nå vil jeg at dere skal følge nøye med, kjære panel. Jeg vil at dere skal tenke dere at noen franske filmfolk har kjøpt filmrettighetene til en stor norsk nyhetssak og laget en film av den. Og så skal vi se et utdrag fra denne filmen. Når dere skjønner hvilken nyhetssak det er snakk om, så stopper dere filmen med den knappen der foran dere, ok? Okay. Men nå må dere lukke øynene, for nå skal dere i publikum der hjemme få se hvilken sak det er snakk om. Lukk øynene. Her ser dere, dette er saken det er snakk om, som franskmenn laget filmet. Ok, ta bort saken. Ok, opp med øynene igjen, kjære dere. Her kommer filmen Snurr la cinematograf. A petit garçon qui a grandi dolle la captain. Pardon, pourtant un nom de nous, une signature, une signature. Oh, oh merci, merci le doule, oh merci, oh je t'aime, merci. Maman, maman, post-mortem mi papa, un doule imaginario, Pierre Realisat, un doule. Papa caput, arrivi doule captain. Aha, Pierre, rå automobil, rapid. Men c'est une catastrophale conséquence. Assistant! Idole craque l'air de la pédestal. Pierre! Petit garçon, admiration, signature. Ah oh oui. Elle a l'alcool, elle a l'automobile. Au revoir.